En ny dag med mange velt. Det våte været på sjetteetappen sender flere ryttere ut av årets Tour de France. Sky mister en ny mann i hjelperytteren Xavier Sandio, og Alberto Contador mister Jesus Hernandez. Dette er jo verre enn brosteinsetappen i går, det. Fire mann i brudd som aldri har noen sjanse, og med Tony Martin i front av hovedfeltet blir de slukt med en drøy mil igjen. Tenk å ha en sånn motor som Tony Martin i laget, det må jo være en gave. Samtidig splitter det opp bak når Martins kjempekrefter også knuser toget til Marcel Kittel. Så da er han borte. Alexander Kristoffs lagkammerater klarer å holde Nordmann i front ut på oppløpet, der det blir mann mot mann og en annen tysker å bryne seg på. Og det er slag stigning. Der er Porcev. Det er strålende kjørt av Porcev. Du må kjøre. Vi må ha inn Kwiatkowski. Det er jo perfekt for Renshaw og resten av laget til Omega Pharma Quickstep at det er nettopp Katusha som gjør dette her. Kwiatkowski har jo visst at det er slakt mot mål. Han har tatt en sjanse, men nå er han stiv som en pinne. Nå er Porcev helt ute, og så må han gå til. Nå er det, se på Renshaw. Du har hjulet til Renshaw så vidt, og greiper deg på bakhjulet til Alexander Kristoff. Reza kommer, og så er det Greipel, og så Alexander Kristoff, og Renshaw kommer på innsiden, men forløpig er det André Greipel som ligger først med Alexander Kristoff, som kan ikke komme opp. Samuel Dumoulin kommer også opp der. Det ble en ny annenplass på Alexander Kristoff, og så endelig kom etappeseieren i Touren 2014 til André Greipel, og jubelscenen forplanter seg bakover i feltet til lagkompisene.